Hei så folkens, Nubelk her, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode med Agrarian Skies. Hallo Patrick! Hallo! Hvordan går det? Du, det går veldig bra, bortsett fra at jeg klarte det fantastiske å faktisk dø. Men annet sikt er så bra, bra. Ja, det er jo en grunn til at du døde. Ja, we have a problem. Ja, vi har et stort problem, så vi skal ned og se på det problemet nå, og det er jo her nede. Det her er jo bare galskap. Vi har jo ikke våpninger, vi har jo bare fantastiske pickaxes. Ja, jeg skal trykke på F7, er det ikke det? Nei. Jo, F7, det skal være, ja, så her ja. Her kommer det en creeper med, eller en monster med mitt hode. Ja, jeg ser det da. Ja, det fungerte ikke trykke F7 hos meg. Ok, jeg har det, så jeg kan ta the torch job, holdt jeg på å si. Ja. For at jeg har bare to. Bam, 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 bam. Det er ja, teamwork. Teamwork, twerk, twerk. Skal vi se, jeg lurer på om jeg setter ned noen torches, jeg. Hjelp. Ei. Her borte er det veldig gult i hvert fall. Der ja, okay. Der har du manøveren. Du disser høyre, og så kommer jeg rundt hjørnet der, altså. Yes. Det fungerer faktisk. Det gjør det. Det kjempebra. De står og skytter på deg mens jeg springer og slår deg. Alright, nice. Så da fiksa vi det. Ja, ok. Det. Jeg skal ærlig innom at jeg trodde at det skulle ta lengre tid enn sånn. Ja, nå har jeg i hvert fall fiksa det. Shiruko har jeg vært der og lagd nå. Jeg har ikke ping på hva det er for noe. Kanskje du burde gå og ta en titt på det, så kanskje hvis folk vet hva det er, kan i hvert fall gi oss litt hint. Ja, så kan jo dere kommentarer, skjønner du. Ja, kan dere kommentar. Dere kan ta og kommentere i kommentarfeltet, hvis dere vet hva det her borte er. Så nå er jo alle disse her automatisert, så nå går disse automatisk. Hele yes. Gjengen, hele sulamitten. Men, vi har det her. Ja. Her står det, welcome to die. Og så står det, tihi. Just kidding, have fun. Shiruko. Han har bygd et eller annet her, men jeg aner ikke hva det er. Ja. Det er vel egentlig... Aner ikke hva det her er. Ups. Altså, er det noen som har peiling på det her? Så si gjerne ifra. Enten eller så er det random. Det er bare noe random stuff. Ja, det kan jeg. Det er bare, ja, jeg lager noen design-greier. Det ser kult ut. Ja. Siden det ser jo kult ut. Det gjør det. Det kunne vært noe sånn portal-greier, men jeg har ikke peiling på det. Jeg er det nå. Nei, altså, det er litt vanskelig å vite. Ja. Men, det vi tenkte å gjøre i dag, hva er det? Jeg har allerede glemt det. Nei, vi har gitt til det en ting, det at vi begynner å bli veldig rik. Eller, det er vel din let's play, så egentlig du skal begynne å bli veldig rik, men whatever. Men, det er men, vi. Ja, ok, vi. Smooth. Ok. Shared interest, I like it. 50-50. Oi, her må du ha torches, by the way. Jeg har F7 på en, så jeg ser at vi må ha torches oppå deg. Og oppå de smeltene. Yes, sir. Vi ble der. Du kan ta det. Yes. Parkour. Vi tenkte at vi skulle starte med ME, for at vi begynner å få veldig mye stuffs. Mm-hmm. Rett og slett. Så i dag så skal vi prøve oss å se om vi får lage en ME-controller. Oh, yeah. Det er egentlig ganske enkelt. Egentlig så er det det. Det er egentlig ikke. Jeg skal ødelegge den her. Nei. Ok, så vi trenger quartz, det har du. Så det jeg tenkte, det vi kunne gjøre, det er at vi kunne dele opp jobben litt innan. At hvis du lager flux crystals, så kan jeg lage en ME Advanced Processor. Ja, ok. Ja, ja. Vi gjør det. Ok, smooth. Så. Oh. Da er det bare å begynne å crafte. Yes, ok. Så fin. Ja. Ok. Så final product er helt nederst der. Ja, ok. Fair enough. Ja. Så da putter jeg litt iron i hjørnet her nede. Jeg må ha rå plastikk. Det er mitt. Jeg har allerede glemt hvordan jeg fikk tak i det. Vi har noen treplanter bak i hagen vår. Jeg mener, var det sånn det var? Vi har noen planter i hagen vår. Ja. Ja. Med rubber. Rubber. Så, da var det ok.
Ok, smooth. Nå har jeg laget de flukskristallene. Ikke så fort, ja. Damn it. Damn it. Du spør jo kongen av... kongen av Minecraft. Nå. Kongen av Mallorca. Kongen av Mallorca. Det er det der. Egentlig så er det det. Nå driver jeg og leiter etter litt mer redstone, siden det trenger vi. Vi sliter litt på den fronten. Ja, vi gjør det. Skal vi se, det må da være redstone et eller annet sted. Det er jeg ganske sikker på at vi har et eller annet sted. Ja, det må være ganske mye ettersom... Ettersom at den har stått og gått en stund. Men, jeg finner det ikke, altså. Jeg vet. Jeg finner det ingen steder. Jo! Der! Hva er det? Pju! Ja da, jo da. Åja, her har vi faktisk rubber boot og greier, ja. Ok, så. Okay. Har du en diamant på deg? Ikke på meg, men jeg vet at vi har over en stack i det borteste kisten. Ja, ok. Siden da tar jeg og henter det. Skal vi se. Mm. Dette blir så bra! Sånn. Ja. Henter jeg litt dia. Så skal jeg ta og lage noe her. har du brukt det her før? Hva da? I systemet. Det systemet på serveren her? Ja, eller sånn, da har du brukt ME controllers og altså den supercomputeren, har du brukt det før? Ja, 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 jeg er veldig vant med ME. Ok. Ja. Så det blir fun. Skal vi se, hvor er silikon? I need silikon. Ja, det er det jeg driver å lage nå. Ok, flott. Du trenger også da, silikon? Nei, du trenger. Åja, ok. Well, thank bare... you, sir. Skal vi bare informere om det innlysende. I like it. Silikonpipper. Ja, bare. Skal vi se. Hva er det du venter på? Jeg venter på silikon. Åja, hvor da? Der? Der oppe. Er du ferdig alt? Nei. Jo. Åh. Ok, så du har laget 4 flux crystals. Ja. Ok, så du har diamond, ta og lage en quartz cutting knife. Det kan jeg. Det har jeg også laget. Var det ikke du som er nuben da? Det her blir helt fel. Men du vet, jeg er ganske rask. Ja, ganske rask til å være nub, det skal du ha. Ja. Nei, det går fint dette, altså. Ok, så masse... Vi trenger en hel haug med rå plastikk. Ja, jeg trenger bare til den ene. Da har vi jo kontrolleren på G. Men... Vi trenger en access terminal for å kunne bruke det systemet. Access terminal? Nei. Ja, så hvis du har lyst til å prøve å lage en... Ja, du er så... Veldig kjapp, så kan du prøve å lage en access terminal. ME access terminal thingamajig. Ja da, ja da, ja. Se nå. Jeg klarer det. Skal vi se nå? Ok, ok. Siden... Faen, hvis du blir ferdig før meg, da blir det nesten litt sur. Access. Ja, det er den det, ja. Ok. Det går fort. Ok. Skal vi se... Der. Jeg måtte selvsagt ta den oppgaven som bare var masse smelting. Det var jo... Ja, jeg må jo smelte jeg også, da. Nei. Cheat. Og jeg tror jeg vet hva det er. Du har jo tross alt... Jeg har bare ett crafting table. Du har jo tross alt 8, eller hva du har. Du har 8 crafting table. Jeg bare... Jeg har ett problem nå, da. Nei, da. Jeg har ikke det. Der. Ok, skal vi se. Nei, ja, det går fint det her. Ok, smooth. Skal vi se. 1, 2, 3. Siden da kommer disse. Og så 1, 2, 3. Da kommer de. Hva du gjør for noe av det? Jeg lager access terminal.
What you doing there? What you doing there, neighbor? Ja, ja. Jeg står nå og venter på smeltingen her, jeg. Du gjør noe vel, da. Sånn. Da det bare den igjen. Fem dyr, ja. Skal vi se. Ok, så det går fort. Det går veldig, veldig fort. Ok. Ja, jeg snart ferdig igjen nå. Du kan jo ikke det, for jeg driver å lage rå plastikk. Hadde du rå plastikk fra før? Nei. Nei, nettopp. Jeg lagde det på en annen måte. Nei, det går ikke an. Jo. Rå plastikk. Nei, jeg ser rå plastikk. What? What? Gee, hey, du. What? Ok, en litt. Ok, jeg skal se. Så denne kan du bare lage sånn, ok? Nå er jeg veldig spørre. Det går ikke an. Hvordan kan du lage silikon på en annen måte? Går ikke det an? Ah, sørte squirts, dust, ah. Går ikke det an? Fuck. Fuck. Går ikke det an? Sånn. Nei, skal vi se. Den der. Den der. Ja, da bidrar jeg med absolutt ingenting da, tydeligvis. Jo da. Sånn. Bare sett deg litt sånn helt stille for seg selv. Ja, lag det på en annen måte. Da kan du bare lage ferdig kontrollen, så kan jeg bare se hva du skal gjøre. Sånn, nå har jeg laget Access Terminal. Ja, skal jeg lage... Ja, ok. For det er silikon jeg mangler til den kontrollen. That's it. Åja. Det har jeg sett her og gjort på den harde måten. Jesus. Ja. Sånn er det, vet du. Der og der. Ja, så hvis du trenger opp seg fra, er det jo å springe og hoppe i en sirkel ut i stedet. Ja, gjør det. Så kommer jeg straks igjen, så har vi alt vi trenger. Vi trenger strøm der nede, da. Oh, ok. I got this. Okay. You got it. I got this. Sånn. Skal jeg løpe bort det og se om jeg får lagd en kontroller? Vi ser, 1, 2, 3, jeg er ferdig. Nice. Hvor mange lavegeneratus, eller hvor mye MF bruker den? Nei, det står i access, nei, kontrolleren. Den bruker ikke så mye med en gang. Ikke på en disk. Skal vi ha den opp nede? Hva du synes? Du er driven nede, men jeg vet ikke hvor vi skal flytte den. Vi kan godt ta det her oppe. For jeg tenkte at du kunne sette opp en mesurator som kun kjøre i gang PC-en. Det kan være greit å ha den nede også med tanke på at vi skal lage crafting og sånt etter hvert, eller? Nei, vi kan jo ha CPU-en nede. Ja, det kan vi ha. Det er for så vidt greit. Ok, go for it. Men... der. Eksempel. Og der. Og så må vi jo da mine. Der, ja. Den røk. Ja, du er jo. Skal vi okay. se. Ok, ja. Så, det vi må gjøre nå er å koble de sammen. Og så strøm, så klart. Ja, med drive-in, tenkte du på. Ja. Så, jeg kan jo koble de sammen, ja. Ja. Skal jeg prøve å lage... Jeg prøver å lage noe. Prøv du. Ja, nå kommer jeg bare til å mobbe, vet du. Ja, det er helt i orden. Helt i orden. Det var... Det gikk for fort. Ja. Reparator. There we go. Skal vi se... Der tenker jeg... Du har malt redstone nå, du, kanskje? Nei. Jeg har aldri i livet. Ok, hvor vi har det, da? Redstone? Ja. Skal du ha? Ja. Jeg spurte ikke bare på kødd, altså. Nei, jeg har en god del redstone her borte. Jeg kommer bort, okay. Nei, jeg er her nå. Ja, men jeg må bort dit. Prøv din med face. Nei! Åh! Jeg så fint at du kastet dette for noe. Oi. Sånn, ok. Der, og der. Sånn, og sånn.
Men det her var ikke en så god idé, for at nå husker jeg ikke hvordan jeg var og jobbet i. Hva da? Det med å ha så mange sånne der. Det med å ha så mange, hva? De her, hei! Hæ? What? Jeg satt jo ned en kabel, og så han bare deny han. Det var noen som kommenterte at det er, altså at du får den tilbake etter hvert. Det var serveren som på en måte rejectet deg, så du får den, så du mest ikke har vært med. Jeg tviler. Åh. Den her er det åpenbart bug. Humbug. Ok, så nå er de koblet på. Nice. Yeah, buddy. Har du ordnet strømmen da, eller? Don't get cocky, okay? This is not a good look for you. Nei, siden... ja, nei. Det er egentlig bare å lage en kabel. Nei, jeg tenkte jeg skulle lage en egen. Ja, men kan du bruke lavaen her, da? Jo, men altså, hvis jeg lager det helt ifra, håper jeg ikke for kul, men du snakker min. Ja, men altså... Så at den aldri går tom for strøm. Ja, men den går aldri tom for strøm hvis du bare setter opp en generator her. Jo, men jeg tenkte jeg skulle ha en masterator til. Hvorfor skal du ha en masterator? Nei, men for at den skulle være av seg selv. Men du trenger ikke en masterator. Det er ikke en masterator som lager strøm. Nei, men den lager cobblestone. Som du tar i lager. Nei, det gjør den ikke. Ignis ja, extruder. Ignis extruder, sorry. Ja, men ja. Vi har nok cobblestone. Altså, vi kan jo bare ta lava herifra. Ok, ja, hvis du mener det er nok strøm. Ja, er du gæren? Nei, det er ikke, men det er ok. Du er jo det. Ok, whatever. Oh, you got me there. Skal vi se. Ah, ok, se så gæren jeg er at jeg klarte å stenge meg selv inne i en random vegg. Det er mest av den, ja. Ja, det går bra. Da setter du en kabel. Så du mener at det er nok... Oi. Ja, det holder i massevis. Altså, den Lamborghinien her, den produserer mye lava, altså. Ja, ok. Ja. Lamborghini. Ja. Dere lager V12-er, ja, stemmer. Ja. Den lager mer enn nok lava. Så hvorfor får ikke denne lava? Nei. Du må kanskje slå den på? Tja. Det er et godt spørsmål, du. Veldig godt spørsmål. Og den Lamborghini her. Nei, åja, hva faen. Kanskje vi må... Oi, nå fikk jeg melding. Det var helt sikkert mor. Nei. Jeg vil si, ok, nå skjønner jeg ingenting, fordi det er... Det er empty. Alt er empty. Er det noen som har skrudd av nå? Ok, vi er nødt til å gå på taket. Har du en pickaxe? Ups. Og til deg, du. Har du en pickaxe? Nei, jeg har ikke pickaxe. Sorry. Jo, ja, men du hadde det i sted. Ja, men den knakk. Samme som min, helt likt. Ja, I know. Kan... Prøv til å lage vanlig pickaxe, eller var det det som ikke gikk? Hvorfor lagres det ikke... Åh, nå er jeg støkk her da. Jo, vanlig pickaxe. Hvorfor lages det ikke lava her nå? Det er vi nødt til å finne ut av. Siden her okay, skal det lages evig... Altså, det er et eller annet som er bugget med hele serveren, tror jeg. Siden disse item ducks, de nekter å fungere. Sorry til å skjøre, men jeg tror det er på tide at vi åpner sånn at vi klarer å følge litt med, i hvert fall. Ja. Åpne motoren. Det må vi nesten gjøre. Ja, det er V12-er, da. Ja, det er det. Det er riktig. Skal vi se. Av en eller annen grunn, så går det ikke cobblestone opp i de her. Nei. En eller annen grunn. Det er jo for at den der er jo ikke på... Oi, der startet den å gå. Oi, der kom det og satte jeg frem med en blokk. Men det kommer fortsatt ikke cobblestone her. Jo. For nå genererer den her en cobblestone. Vet ikke, det her... Ja, men det gjør non-stop. Ja, men den var jo full i sted. Ja, men legger ikke cobblestone oppi her? Som skal gjøre?
What? Det er et eller annet bugger. Det er spennende. Det er et eller annet som er litt rart. Ja. Det er ikke noe som er koblet til sånn at den... Du, jeg tror jeg kanskje... Nei. Den der har ikke redstone-signal. Nei, jeg så jo det, men... Jeg tror ikke det er nødvendig heller. Ah, jeg vet jo hva det er da. Sånn. Kanskje. Kanskje det fungerer. Oransje opp, ja. Siden da får den en output. Ja, men det var jeg som var dør på å klikke med Crescent Hammer. Ok. Ja, nå kommer det på noe sånn her. Hvis det ikke er du som har fylt på, da. Nei, jeg har ikke... Nei, det kommer Cobblestone her nå. Hva skjer egentlig? Jeg har ikke snøring. Hva skjer egentlig med den serveren her? Så nå kommer du Cobblestone. Ja, så Tom Hakka Møkka... Å, der... What? Ok. Awkward moment. Moving on. Ok, så nå skal jo denne produsere lava, da. Ja. Den kommer til å produsere nok. Det gjør den. Garantert. Okay. Sweet. Kult design, men jeg hater han kjører litt inn for å måtte bure alt inne. For når det sånne ting skjer, så har man ikke sjans til å vite. Vite hva som skjer. Den er jo ganske kul da, lille Lamborghini. Ja, det er en stor Lamborghini. Ja, se her. Nå er det jo tomt overalt nå, for at nå... Ja. Fordi produksjonen derpa. This is not okay. No. Nei. Men uansett, Patrick, jeg tenker vi tar og avslutter her for i dag. Ok, sweet. Nå har vi holdt på en god stund. Så vi har jo et lite prosjekt nå. Vi er nødt til å finne ut av hva som er galt med serveren. Det kan denne jeg bare er nødt til å oppdatere serveren til den nyeste modpakken, siden det har jeg ikke gjort på lenge. Det er sånn, Patrick spurte med før vi skulle recorde. Er det den, hva var det du sa? 3-1-4? Det var noe sånt. Ja. Ja. Og bare, nei, det er 3-1-1. Det er liksom sånn 3 modpacker siden. Så det er kanskje på tide å oppdatere serveren, så jeg får vel kanskje gjøre det nå som jeg har LAN, og nå i helgen, så har jeg litt tid. Så, ja, tusen takk for at du ble med, Patrick. Jo, tusen takk for at du ikke var med. Yes, så ta og sjekk ut kanalen hans. Link er nede i beskrivelsen. Så også må dere legge inn en tommel opp hvis dere synes det her var bra, og subscribe hvis dere ikke har gjort det. Kommenter gjerne hvis det er noe dere har lyst til å fortelle oss. Hvis det er noe dere så... Håper ikke at jeg liker det der, ja. Ja, det var derfor jeg slo litt bort der. Ok, sorry. Ja. Så, ja. Det er mye vi lurer på, som kanskje dere vet. Så ses vi neste uke. Yes, ha det bra! Thank you.